start igjen. Før vi går videre skal vi se et lite eksempel på hvordan man kan konstruere en sånn test fra et rimelig enkelt, det er et rimelig enkelt eksempel, men det er jo selvfølgelig mye mer generelt enn det vi skal se her nå. Vi antar at vi har en eller annen rekke med observasjoner eller data som vi antar er normalfordelt med en eller annen forventning og en eller annen sigma i andre. Igjen så vi antar at de er uavhengige også, så de er uavhengige identisk normalfordelt på den måten her. Og vi skal lage en sånn test der vi skal teste H0 my er lik 0 mot H1 my er ulik 0. Det er det vi skal få til med en sånn test. Det finnes enklere måter, helt vanlige måter å gjøre det på. Selvfølgelig lage konfidensintervall, og sikkert enklere med den wall-testen vi så også i slutten av forrige time. Vi skal gjøre det her for illustrasjonen sin skyld. Det første vi må gjøre er å finne likelihood-estimatoren, MLE, for my. Så da starter vi med å sette opp likelihood-funksjonen, gitt de dataene vi har. Vi vet at det kan skrives som et produkt av alle de individuelle likelihood-bidragene fra alle de observasjonene vi har. Vi trenger jo egentlig ikke, siden vi skal teste på jo, vent litt. Jeg tror vi trenger det likevel. Jeg som har bomma litt her når jeg har tenkt. Vi har jo selvfølgelig, vi har jo sagt at den der er ukjent også, så vi må ha et estimat på den også. Det er jo viktig. Og igjen, det her er jo, her har jeg brukt store M oppå der da, så vi får fortsette med det. Det er jo produktet av de individuelle tetthetene fra den normalfordelingen vi antar. Og vi begynner å bli, vi vet at den er 2pi, sigma i andre, eksponensialfunksjonen av en halv, xi minus my i andre, over sigma i andre, for hvert enkelt likelihood-bidrag. Men for å selvfølgelig gjøre det enklere, så må vi se på log-likelihooden, for hvis vi skal få til det her. Så da er det bare rett og slett å ta logaritmen av det her. Det blir minus en halve logaritmen av 2pi sigma i andre, og så blir det minus en halv summen i er lik 1 til n av xi minus my i andre, sigma i andre. Det er likelihood-funksjonen i det tilfellet her. Log-likelihood-funksjonen. Og det er den vi må bruke for å finne de estimatorene vi er på utkikk etter for å lage de her testene. Eller denne testen. Hva er x, i, ja. Det er det som vi har ikke noe y av her. X, i er alle de observasjonene vi har gjort. Det kan jo være, kanskje det er avkastninger da, på en aksje. Daglige avkastninger.
eller avkastningen i et marked generelt, som man antar er normalfordelt. I enkelte tilfeller så er det ikke en antakelse som er helt på bærtur. I andre tilfeller så er det jo det. Men igjen så blir jo det inn på det vi har snakket om tidligere, at du må forstå modellen din, og du må få spesifisere en riktig modell. Vi antar at dette passer her. XI er normalfordelt. Så da kan vi begynne å finne dem her. Derivere først med hensyn på my. Vi ser den her. Den har ingenting med my å gjøre. Det er kun den her. Så hvis vi deriverer den med hensyn på my, bruker helt vanlig kjerneregel. Så minus en halv. X i minus my gange 2 gange minus 1 over sigma i andre, og det skal være lik 0. Vi ser at de her går mot den der og den der. Og vi kan stryke den her også, siden det her skal være lik 0, så er det jo kun det som står i telleren som må være lik 0. Nevneren har jo ingenting å si da. Og da får vi enkelt og greit at my hat MLE, for å spesifisere helt at vi har maximum likelihood. Den er selvfølgelig, det bør ikke komme som noe bombe, at den er gjennomsnittet i samplet vårt. Så da kan vi sette den opp her. 1 my hat er lik 1 over n summa xi. Og så kan vi gå videre til å finne neste estimator. Så deriverer med hensyn på sigma i andre. Bruker kjerneregel her. Vi får er lik minus en halve 2 pi over 2 pi sigma i andre. Det strykes mot hverandre. Og her vil vi få pluss da. En halv summa 1 til n. Xi minus my i andre over sigma i fjerde. Igjen, de her totallene kan bare strykes, siden vi trenger ikke å dele begge to på to, når vi skal uansett ha det lik null. Og flytter vi over, helt vanlig algebra, flytter over og får sigma i andre for seg selv, så får vi den vi også fant sånn helt kjapt i går. Da hadde vi litt annen notasjon, for da hadde vi en lineær regresjonsmodell. Er summen av i er lik 1 til n, xi minus my hat i andre. Så det er litt begrenset med tavleplass her, så vi bare skriv den opp. Opp her. Så vi skal, for vi kan nå ta for oss det som var grunnen til at vi startet med det her i hele tatt. Det var å lage den her testen, likelihood ratio testen. Og da, vi vet jo, nå vet vi jo både theta hat, for eksempel, og vi vet theta tilde. Theta hat er jo my hat, sigma i andre hat, og theta tilde er null, og sigma hat i andre.
Så da xi likelihood ratio, det er 2 ganger den her. Nå blir det veldig grisatt å begynne å skrive ut det her, men så vi får prøve n log 2 pi sigma hat i andre minus en halv summa i lik 1 til n xi minus my hat i andre sigma hat i andre. Og nei, det blir feil. Også minus akkurat det samme, bare at nå i stedet for my hat så setter vi inn 0 her. Og hvis dere er litt observant, så ser dere at den går inn her også. Så vi må justere variansen, eller maximum likelighetsestimatet her også. Fordi at det her er jo en helt... De her, selv om de ser like ut her, så vil de bli litt ulike. På grunn av at vi bruker maximum likelighetsestimatet til forventninger i den her varians maximum likelighetsestimatet. Så i den her... Så det er akkurat det samme. Mye lik null, og den her er rett og slett bare observasjonene kvadrert og delt på antall observasjoner. Og da trekk sammen og gjør hva man vil, eller bare putte inn tallene vi har. Vi har jo alle tallene vi trenger. Vi har jo, la oss si, 10 observasjoner eller noe, ja, sånn. Da sammenligner vi det med en chi kvadratfordeling med en frihetsgrad. Vi har en restriksjon. Vi setter forventningene lik null. Og jeg tror at sånn cirka med 5% konfidens, altså 95% konfidensintervall da, mer eller mindre, så dersom den her er større enn, ja, ikke ta meg, jeg tror det er 3,84 rundt der, hvis det er en frihetsgrad, så forkaster man H0, og ellers så aksepterer man H0, eller man kan ikke gjøre noe beslutning basert på denne testen. Så det var likelihood ratio test. Det er rimelig enkelt, og så lenge man har den her log likelihood funksjonen, man har maximum likelihood estimatene i de forskjellige for både tetta hatt og tetta tilde, så er det rimelig enkelt å regne ut den her og gjøre analyser basert på den her log eller likelihood ratio testen. 3,84, da, det er tall som er, hvis det er en restriksjon, eller? Nei, det er fra chi kvadratfordeling. Så er det den ute i halen, ikke sant? Så er det når man har 95% på venstre sida, og så er det 5%, så det er ute i halen at det er veldig lite sannsynlig at du observerer det her under H0, så da forkaster du H0 dersom den er større enn det. En chi kvadratfordeling, skal jeg si akkurat hvordan den ser ut, men det er jo noe sånt, kanskje. Så den her er jo asymptotisk fordelt som en syk kvadratfordeling, der antall observasjoner går mot uendelig og så videre, og alt annet er riktig, selvfølgelig. Så jeg skulle si at her er 3,4. Jeg er usikker om det er riktig tall, altså. Det her leser man jo ofte ut fra type den programvaren man bruker, EVIUS, eller hva det nå er, om det er signifikant eller ikke, en sånn test. Så da vil du ha 95% her og 5% ute i halen. Så alt annet her, det som over her, så havner ute i her, og H0 blir mindre og mindre sannsynlig at den er riktig. Vi gir mye å spille på den tidligere TV-en i dag. Ja.
det vil man få. Jeg tenker det er greit å vite sånn litt problemer med type iViews og SPSS og den type programvare, at man ofte får et sånn black box forhold til det, at man putter inn dataen, kjører den vanlige modellen som man har gjort 100 ganger før, les ut utskriftene, og så vet man egentlig ikke hva som har foregått. Og da, hvis det noen problemer med hvordan du har spesifisert modellen din og så videre, så kan du begynne å vanskelighet for at de resultatene du endte opp med faktisk er gyldige, da. Så det er litt faren med den type programvare. Men igjen så, som sagt, det lønner seg å lære seg hva du i alle fall tester for. Om du ikke nødvendigvis går rundt og husker akkurat at log likelihood ratio-testen ser ut på den måten her, at den er chi kvadratfordelt med j-frihetsgrader, der j er antall restriksjoner. Så det er viktig at du vet at når du tester den her, så tester du om restriksjonene du har satt, er de fornuftige å sette, eller er de borte i natta. Så selvfølgelig, det er greit. Den her er jo en rimelig enkel test å huske på, og sånn sett vil jeg si. Det finnes masse andre grisete tester som vi så jo noen testestimatorer eller statistikk observatorer. Er det riktig ordet? Tidligere der vi hadde 40, i alle fall 10 matriser multiplisert med hverandre som var normalfordelt og så videre. Og selvfølgelig, det er ikke noe vits å gå rundt og huske. Den her er jo enkel sånn da, å forholde seg til. Og selv om vi ikke nødvendigvis viser hvorfor den her ikke er kvadratfordelt i det tilfellet her, så får dere ta det som god fisk, at den er det, eller asymptotisk, og gitt at alle restriksjoner, alle antakelser vi har sagt er korrekt, så er den chi kvadratfordelt, og da kan man bruke den på den måten vi har satt her. Da er det jo bare å ha noen data, regne ut det her og putte inn, og så selvfølgelig iViews gjør det der for deg. Så det var det vi skal si om den testen her. Og vi skal til det som heter Lagrange multiplier test. Så igjen så er det restriksjoner vi tester på. Vi har H0 som har et eller annet som setter en eller annen sett med restriksjoner. Men så en T her som mangler. Men der vi med den her log likelihood ratio testen eller likelihood ratio testen måtte estimere to modeller. Vi måtte estimere den fulle og den restriktive. Så holder det her med å kun estimere modellen under de restriksjonene som er fra H0. Så det vi skal sjekke da, det er jo at de her deriverte av log likelihood funksjonen evaluert i den her restriktive maximum likelihood estimatet er signifikant ulik null. Nå kan tenke dere tilbake hva det her faktisk var. Men som husker var, hvis jeg ser bort ifra at den er evaluert der, da, hva var det kalt? Da kalte vi den her, det her er en vektor, dersom vi har flere parametre. Hva kalte vi den? Da
Det här var den vi kalte score-vektoren eller score-funktionen. Och den här också jag menar att den här måste bli kallt score-test för det synes det vi baserar oss på. Så igen, vi ska checka när den är evaluerad i det här restriktiva MLE-estimatet. Om det är signifikant ulik null. Måten vi gör det på, det kommer fra det som kalles Lagrange metode. Vi skal ikke gå noe mer inn på det, men det er en optimeringsteknikk der man har litt restriksjoner, og det er det vi benytter oss her. For å gjøre det helt klart, så antar vi at theta det er en sett med parametre, og vi har restriksjoner på den siste biten her i theta. Det kan jo, det er jo hvordan man organiserer parametrene sine. Men i alle fall, vi har satt at den skal være lik Q, og at den her har dimensjon J. Altså, den vektoren som inneholder de her restriksjonene, er av J har J-elementer, som i det tilfellet tidligere her, da, den her normalfordelingen, der vi hadde restriksjon på theta, så ville den ha vært 1. Så vi tar utgangspunkt fra førsteorden betingelser til den her det som kalles Lagrange-funksjonen her. Der vi har log likelihood her minus en eller annen lambda gange theta 2 minus q. Så vi vet jo under h0 så er jo den her 0. Da er jo dem lik. Men selvfølgelig den kan jo være ulik, og det er den her lambdaen som avgjør om det her er signifikant eller ikke. Selvfølgelig er den stor, så har det her egentlig stor innflytelse på selve problemet. Er den liten, så er de restriksjonene man har satt rimelig grei, og vi er glad, og vi kan bruke den akkurat som den er. Videre så har vi det her rimelig klart. Vi vet jo at når vi evaluerer de her log likelihood bidragene i maximum likelihood estimatet, nå er vi på theta 1, ikke sant? Det er de parametrene vi ikke har satt noen restriksjoner for. Og da vet vi at det her er faktisk det vanlige maximum likelihood estimatet. Og vi får at summen av dem skal være lik null. Og som vi har definert theta, eller lambda her, da, en lambda til det, så er den evaluert i de her restriksjonene. Det får vi rett ut ifra den her. Som igjen er score-vektoren. Der har vi delt opp den i to, da, der vi har den første biten som er det som ikke er restriktiv, og den andre biten som er restriktiv, der den summen av den vil være lambda, og den her vil være null. Det kommer rett ut fra definisjonen, og så er det en del kompliserte beregninger og så videre for å komme fram til den her. Den har mange ekvivalente skrivemåter og typer som står i boka da, som ettersom dere trenger dem. Men i alle fall sånn generelt så har vi den her Lagrange multiplier testen på den formen her, der den her i-hatten 2,2 og har vi evaluert i lambda til det. Det er informasjonen omkring den her biten som er restriktiv, evaluert
med den restriktive parametervektoren. Vi skal se et eksempel på det, hvordan vi gjør det her. Så jeg tror vi slår av den her, så vi får bruke hele tavla. Resten av timen. Igjen, så vi skal tilbake til det rimelige. Håper vi rekker å gå gjennom det vi skulle ha. Men vi skal tilbake til det rimelige, enkle eksempelet vi hadde, der vi plukket baller opp fra et basseng. Og vi er nå interessert i at om på en hypotese her, vi har H0, P er lik P0. Det er det vi ønsker å teste, og det er det vi skal gjøre. Så vi skal gjøre det. Først av alt, så vi orker ikke å... Vi har gjort det i alle fall i går. Jeg husker ikke om vi har gjort det i dag, men vi hadde denne her P-hatten, som var maximum likelihood-estimatoren. For P, som var antallet røde baller du hadde plukket opp over antall totalt. Så dersom dere husker den her wall-testen, vi skal kjøre tester på, eller få fram testene for alle tilfellene i det her. Vi hadde den her key wall da, R theta hat minus Q transponert R V R, den er jo selvfølgelig invers, og R minus Q, og vi hadde at den var asymptotisk chi kvadrat fordelt. Så vi vet jo egentlig alt vi har trukket. Vi kan sette opp den for akkurat tilfellet. Vi har trukket N, så det er samme R theta hat. Det er jo rett og slett bare akkurat sånn, det er den her siden vi snakker om da. Så det er rett og slett bare theta hat, som er P hat. Så P hat, Q. Hva er Q? Nå spør noen forslag på Q. Q, husker jeg, vi hadde restriksjonene R theta er lik Q. I tilfellet her så er theta P. R er lik 1, så P under den restriktive, hva er den? P0. Det er det som vi har satt som restriksjon, det er det som vi er interessert i. Så blir P hat minus P0. Variansen, det regnet vi også ut. Det gjorde vi faktisk tidligere i timen her. Og det var P hat, 1 minus P hat. Husker vi måtte, for å få et estimat på denne informasjonsmatrisen, så måtte vi evaluere den i maximum likelihood-estimatet. Den skal være invers. Og til slutt er theta P hat minus P0. Regne ut det her, så får vi N. Her er det jo bare skalarer, det er ikke noen vektorer å snakke om. P hat minus P0 i andre over P1 minus P hat hat. Chi kvadratforholdt med en frihetsgrad.
Så det er den her testobservatoren, Volt testobservatoren i det tilfellet her. Og da kan man jo ut fra utgangspunkt i den her kritiske verdien for Qi kvadratfordeling. Jeg ser om jeg finner akkurat verdien. Jeg sa 3,84 i sted, vet du det altså? Så vi er sikre på at vi har helt riktig verdi her. Eller helt riktig, i hvert fall et bedre estimat. Så vi har det var faktisk 3,84. Så Qi 1 kvadrat 0,95 er 3,84, sånn cirka. Så dersom den her er større enn 3,84, så forkaster vi den. Er den under, så kan ikke vi si noe. Da kan vi like godt akseptere P0. Så det var Wall-testen i det tilfellet her. Rimelig grei. Så er det, vi har log likelihood, eller likelihood ratio-testen også. Så da har vi først log likelihood av den ikke-restriktive modellen. Hvis dere husker tilbake, da, så var det N1. Log N1 over N, pluss N minus N1, log 1 minus N1 over N. Der det her er maximum likelihood-estimatet på P. Og da blir jo det minus den restriktive modellen N1, gange log P0 pluss N minus N1 log 1 minus P0. Sånn igjen. Qi kvadratfordelt med 1 frihetsgrad. Jeg har ikke begynt å regne ut det her. Det er enkelt nok til å bare sette inn tallene på. Her? Minus. Det her er log likelihooden til den ikke-restriktive modellen, der vi har puttet inn maximum likelihood-estimatet, minus log likelihood-verdien til den restriktive modellen, der vi har puttet inn P0 i stedet for maximum likelihood-estimatet. Så det er likelihood ratio-testen, og da er det jo det siste som gjenstår, er den her LM, Lagrange multiplier. Og hvis vi jeg tror jeg må få den opp selv, for den er litt styggere, så hadde vi at den var N invers lambda tilde i hat evaluert med den restriktive, og gange med lambda tilde, den var igjen Qi kvadratfordelt. Så vi begynner med å finne den her lambda tilde. Og hvis dere husker tilbake, så var jo den log likelihood av P del P, også igjen evaluert i den restriktive modellen. Det er det som er den her lambdaen. Det er jo den score-biten som er evaluert i den restriktive modellen. Så den deriverte, vi har jo sett den før, det er
Det er da n 1 over p minus n minus 1, nei, n 1 over 1 minus p. Evaluerer det i p0, så blir det selvfølgelig n 1. p0 minus n minus n 1, 1 minus p0. Og vi trenger informasjon også. Det trenger vi her. Det er jo bare et tall i det tilfellet her. Vi har bare en variabel, så vi trenger bare å regne ut informasjon for den. Så vi har i, det er minus e, del, ja, må vil ha, ja, vi dropper, så gjør vi sånn i stedet. Det er enklere. Det er den vi trenger. Log li av p, del p. Deriverer vi den to ganger, og tar forventninger, så får vi e yi over p andre, blir jo den biten der, minus 1 minus e yi over p andre, oi, 1 minus p andre, og det her vil bli til slutt 1 over p, 1 minus p, og evaluert igjen i p0, 1 p1 minus p0, 0. Og da har vi alt vi trenger for å lage denne estimatoren. Så hvis pass på at jeg former alt her. Så vi har n observasjoner. Vi har lambda bortpå der. Lambda var, skal vi få en time da? N1 minus n over p0 minus n minus n1 over 1 minus p0. Og den informasjonen som vi hadde der, så det blir p0 1 minus p0 invers. Det er jo 1 over bortpå der. Og til slutt så blir det igjen lambda n1 p0 n minus n1 1 minus p0. Og så er det litt en del algebra for å trekke sammen til her, noe som er greit å se på. Men i alle fall, hopp over en del steg, og vi får at den blir n p hat minus p0 i andre over p0 1 minus p0. Så hvis dere tenker dere tilbake, nå er den kommet bort her, men i hvert fall vi hadde den her. Den var jo n p hat minus p0 i andre p hat 1 minus p hat. Så i veldig mange tilfeller så vil de her være veldig like. Den eneste forskjellen her er at vi har evaluert informasjonen her med maximum likelihood-estimatet, mens her har vi evaluert informasjonen med H0, eller det som var i den restriktive modellen. Og ja, generelt så vil alle de her testene gi noenlunde samme resultat, men det er jo den her Lagrange multiplier-testen som har mest flest bruksområder, og uten at vi dessverre rekker å se på det i dag, vi får se om vi rekker å ta igjen en senere anledning. Det er kanskje ikke så farlig heller om vi ikke går gjennom det helt nøye. Så når vi har testet tidligere for
heteroskedasticitet og autokorrelasjon, så kan det ses på som denne type tester. Jeg tenkte vi skulle gå gjennom og utlede dem i det tilfellet der vi har heteroskedasticitet, men dessverre så får dere ikke se det i dag. Jeg mener det gjort i boka også. Så hvis man ser under den lineære regresjonsmodellen helt til slutten av kapitlet, så er det utledet av den her, både for en test som vi så tidligere, der vi har påvirkning fra ukjente eller ikke inkluderte variabler, og heteroskedasticitet og autokorrelasjon. Så man kan utvikle tester basert på denne for det. Og de er ikke veldig avanserte heller. De ser veldig sånn skummel ut med første øyekast, men hvis man begynner å gå inn i det og se på noen enkle eksempler, så er det rimelig greit. Selvfølgelig, alt kan gjøres komplisert, men prøv å holde oss til rimelige, enkle eksempler. Så da tror jeg vi sier takk for i dag, og så skal vi ha en datalab i morgen.